Där har de startat, ser du? Jeg setter meg her, ja. 1848. Heia, bra, Thomas. Kjempebra. Ja, heia, heia. Det saft og is her. Heia, morgen. Heia, heia. Hei, bra. Victoria, vet du hvor opptrekkeren ble? Hei, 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 kjempebra jobba! Kjempebra, Tor! Wow! Super tid! Ja! Det var mamma som tog ut. Det var ikke noe der, fordi det var ikke noe der, men det skulle komme. Ja, jeg vet. Hvem er det? Unnskyld. Fikk jeg løpe på deg? Hei, hei, hei. Kjempebra, Tor. Fantastisk tid. Tor? Ja, det greit. Der kan du sitte. Der kan du sitte. Bra, Kristine! Nordover! Ja, interessant. Hatt ingen sparker bort inn. Ja. Der var bikkja også, ja.
og jeg blir filmet. Ah, heia, heia! Veldig bra jobba! Bra! Åh, oh, flott! Ja. Mamma har en ekstra genser her da. 4 minutter. Jeg sa det kanskje... Heia, heia! Han går på første! Husk på tiden! Neste år! Hva har sett? Ja, følg med! Følg med! Heia! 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 Hei, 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 Heia! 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 Ja, det er 4. Hei! Lars Grede, Lars Grede Kola! Heia! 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 Nei, det var 6 skoler der. Det er bare 6. Ikke del ut den siste. Det er bare 5 skoler. Ok, greit. Del ut. Ekstra premie. Det var tilfellig en ikke-stikker. Ja, det er jo ikke sånn. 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 Ja
Får du det med? Ska jag be folk trekke litt unna? Nei, jeg tror det går bra. Ja, jeg tror ikke det. Jeg hadde forutsett at det kom til å bli en sånn mål igjen. Det var så mål igjen, så... Thank you.